Dere insta-blaster. Jeg får spæder av en oppdøring her. Hello, I am a meth whore. I have a razor aim. Vi har ikke gjort noe gærlig så langt da, annet enn at Erik da. Antelig. Det var litt gærlig det da. Kompisen var der som er kiste, men utover det så var det ganske bra. Det var mye kjett for han, at det var noe gærlig, men... Ja, han ble spurt på Gardermoen etter tur i Afghanistan. Get down and show me your hands! Ja, men! Ja! Oh, der ja! Hva er det der da? Alt FD. Alt FD. Alt FD. Spectate.